Good job. Jeg husker selv hvor bra det var når jeg selv var like gammel som dem, og hadde Astrid som var min mentor. Jeg husker jo veldig godt de rådene hun ga oss, og hvor mye det betydde. Don't let people tell you what you can't do. De er veldig motivert og stiller mye spørsmål, og er veldig på hugget. De viktigste rådene er kanskje at de må ha det artig med de heltene. De måtte lære seg å ta del i planleggingen og treninger. Det er jo en veldig morsom camp. Man møter jo veldig mange fra forskjellige land, og kommer en del nye venner også. Man lærer veldig mye nytt, og man kan også lære bort en del. De er veldig privilegierte og heldige som får muligheten til å være med på det, og de må ta den sjansen og bruke den til sin fordel.